Om du ønsker å tilgjengeliggjøre møteopptak og andre organisasjonsvideoer i en egen fane i Teams, så gjør du følgende. Trykk på denne plussen, Add tab, så velger du Stream. Og det vi ønsker å gjøre, det er å opprette en egen kanal. For å gjøre dette må jeg gå til webmicrosoftstream.com og logge meg på. Når jeg har kommet inn der, så går jeg og velger Opprett. Og så velger jeg kanal. Så velger jeg hva jeg skal kalle kanalen min og skriver inn en beskrivelse. Så må jeg velge hvem som skal få tilgang til disse videoene. Og da går jeg ned der det står velg gruppe, og så begynner jeg å skrive navnet på teamet mitt. Og her kommer da Norsk 101 opp, og jeg trykker på Norsk 101. Og så klikker jeg på opprett nede til høyre. Nå må vi legge til videoer i kanalen. Vi går på Mitt innhold og velger Videoer. Så går jeg og trykker på dette ikonet, Legg til gruppekanal, som vi finner til høyre for videoene dine. Så går jeg inn og velger Kanaler. Så må jeg søke opp kanalen. Jeg begynner å skrive navnet. Og der finner jeg Video 101 som jeg har opprettet. Trykker på den, og så trykker jeg på Lagre. Så må vi gå tilbake til Teams og igjen trykke på denne pluss-tabben. Velge Stream, og så må jeg skrive inn navnet på kanalen jeg opprettet. Jeg kalte min for video, og her får vi opp video Norsk 101. Jeg trykker på den, og trykker så på Save. Som du ser har vi nå fått en egen fane i Teams som hos oss heter Video Norsk 101. Hvis du nå ønsker å legge til flere filmer, så går du inn på fanen. Så klikker du på ikonet borte til høyre som heter Microsoft Stream, klikker på den. Da åpner du kanalen din, og her står du fritt til å gå på My Content, gå og velge for eksempel Meetings, og så klikker du på dette ikonet, Add to Group, velger Channels, skriver inn navnet på kanalen din, klikke på den, og trykke på Save. I kanalen du har opprettet kan du også laste opp andre mediefiler. Det gjør du for eksempel med å dra filene hit på skjermen, eller du kan gå og velge Select More Files, og så finner du de filene du ønsker å laste opp på kanalen din, og så blir de liggende tilgjengelige for studentene på samme måte som møteopptakene dine. Så når du som lærer eller studentene går inn i Teams nå, så finner de fanen på toppen som har det navnet du opprettet, trykker du på den, så laster du inn, og så har du en oversikt over videoene dine tilgjengelig i Teams.